vi har satt sammen de, det som vi vet fra før av, er de mest virksomme elementene i denne behandlingen for tvangslidelse. Noe av det viktigste i behandlingen her er at pasienten til enhver tid skal vite hva som møter dem. Den første dagen er kun forberedelse igjen for å sikre at de skjønner hva vi skal gjøre, hvorfor vi skal gjøre det, at de er med på det. Det er de to dagene i midten som er endringsfasen i behandlingen. Og tanken er at vi har en sesjon som går mer eller mindre i ett, der du har assistanse fra behandler. Så det betyr at de to dagene så starter vi med en liten sånn oppsummering, og så er vi i gang og trener. Kjenn igjen, finn ut hvor er det dette slår inn. For deretter å trene på å gjenkjenne og bryte dette mønstret igjen og igjen i løpet av to dager. Og da er vi typisk sammen med dem, altså 7-8 timer hver av de to dagene. Og så har du den siste dagen som kun er oppsummering og sikre at de vet og klarer å forstå hva har skjedd og hvordan skal jeg ta dette i bruk i resten av livet mitt. Vi er forskere i tillegg til at vi er klinikere. Og når vi nå skal i gang og videre og etablere dette Bergen Center for Brain Plasticity, så handler det både om det å skulle kunne få lov til å levere, gi denne behandlingen. Men det er også å bruke denne muligheten til å kunne virkelig drive god forskning. Og da er målgruppen de det ikke gjelder. Ved funksjonell MR så studerer vi hjerneaktivitet og ikke hjernestruktur. Det kan være for eksempel aktivitet i forbindelse med motorisk aktivering, sensorisk stimulering eller utførelse av en kognitiv oppgave. Det kan for eksempel være å bevege fingrene eller se på bilder. Utgangspunkt i 4-dagersbehandlingen så vil vi altså kunne studere basalforskning. Altså. Hva skjer igjen fra før til etter behandling? Vi vil også være interessert i å gjøre strukturelle hjerneopptak eller MR-opptak, der man for eksempel kan se på endring i volym eller tykkelse av en hjernestruktur. Det som er målet vårt er jo å se om denne behandlingen gjør målbare endringer i hjernestruktur eller hjernefunksjon. Det kan jo da gi oss en pekepinn på hvordan behandlingen virker, og også forhåpentligvis gi oss økt sykdomsinnsikt. Altså, vi vet jo at dette rammer folk som er helt, i utgangspunktet helt normalt fungerende. Helt folk som det ligger innenfor rekkevidde og har et helt vanlig liv. En tvangslidelse for eksempel er veldig lur på den måten at han nettopp sørger for å fylle hele livet uten at man ser det. Og det gjør jo at veldig mange da ikke søker hjelp, fordi at det er ikke andre folk som egentlig ser hva de holder på med, som da kan korrigere, kan hjelpe dem og forstå at det faktisk finnes hjelp og så videre. Sånn at lidelsen på en måte går litt under radaren for folk rundt dem. Det er viktig for oss fremover å si noen ting om at det å bli helt frisk, det ligger innenfor rekkevidde. Å bruke sånne ord, det ligger innenfor rekkevidde. Du kan bli helt frisk, leve et helt normalt liv.